God dag. Nå skal vi da se videre på betinget sannsynlighet. Mitt navn Bård Inge Pettersen, og Per Kristian Rekdal min wingman. Så en direkte følge av betinget sannsynlighet den såkalte multiplikasjonssetningen. Den får vi ganske enkelt siden vi har at hvis P av A gitt B, husker vi det var lik P av A snitt B dele på P av B. Men hvis vi nå ganger denne ligningen her med P av B på høyre og venstre side, så får vi at P A snitt B ganger P B er da lik P A snitt B, som er denne her bare snudd andre veien. Så denne setningen er da en direkte følge av, betinget sannsynlighet. Men vent, multiplikasjonssetningen. Var ikke det en setning i kombinatrikken som også het nettopp multiplikasjonssetningen? Jo, jammen var det det. Må hun tro om det er en sammenheng mellom disse? Multiplikasjonssetningen for kombinatorikk, hva sa den? Jo, kan illustreres som et beslutningstre hvor vi gjør en sekvens av n steg. Okay? For hvert valg fra steg k minus 1, så har vi nøyaktig mk steg på neste. Så vi hadde en start, og så hadde vi m1 valg. For hvert valg vi tok, for hvert valg vi tok, så har vi M2 nye valg på steg 2, og så M3 nye valg på steg 3, og så videre. Da husker vi at totalt antall valg var å gange sammen disse stegene, og antall valg på disse stegene. La oss se om multiplikasjonssetningen i sannsynlighetslære, altså denne setningen her som vi allerede har utledet, la oss se om den har en kobling mot multiplikasjonssetningen. Så dette er da setningen med fokus på at B er en begivenhet som har inntredd tidligere i en sekvens. Så vi kan modellere betinget sannsynlighet som en sekvens av begivenheter. Aha! Da begynner vi å nærme oss en kobling siden betinget sannsynlighet er noe som skjer litt før vi har sluttresultatet i et eksperiment. Sant? Det er en informasjon underveis i eksperimentet. La oss si at vi har en start her. Ok, det var litt vanskelig. Så. Det første som kan inntreffe, det er begivenheten B. Og enten kan B inntreffe, eller så kan B not inntreffe. Det er enten eller. At B inntreffe kan skje med en sannsynlighet P av B. Mens at B not inntreffe er jo da P av B not. Det er jo egentlig 1 minus P av B, husk det, ikke sant? For P not i komplementsetninga så gir jo det at dette her ligger 1 av PB. Okay. Hvis vi nå står her, ja, da kjenner vi den infoen. Da vet vi at hvis nå S inntreffer, så får vi S og B til slutt. Så dette er sluttresultatet. Så nå kan vi bare gå langs veien her. Så spørsmålet er, hva er sannsynligheten for at hvis vi står i begivenhet B, kommer oss til S og B? Jo, det er den betinget sannsynlighet. Og her har vi S not, for det er jo det motsatte av S. Og da spør vi, hva er sannsynligheten for at S not inntreffer, gitt at vi sto i B? Tilsvarende her nede, da er det gitt B not, enten så skjer S, eller så skjer S not.
Nå ser vi det, at hvis vi går langs den veien her, den gule veien her, så skal vi gange disse sannsynlighetene sammen. På akkurat samme måte som at vi ganger M1 med M2. Husk at dette treet her, som vi ser på her til høyre, det et tre med to steg. Så dette her multiplikasjonssetninger for N lik 2, store N lik 2. Steg 1, steg 2. Da ganger vi steg 1, som PB, med PSB, S gitt B. Steg 1, steg 2. Steg 1, steg 2. Så her ser dere en klar sammenheng. Men hvordan var dette her med disse valgene da? At vi har så og så mange valg. Vel, hvis vi vet jo at B består av et sett med utfall. Og det samme gjør S. La oss nå se litt nærmere på lov til deg hit. Sånn. La oss nå se litt nærmere på akkurat den veien hvor vi har først gitt B, så inntreffer S. Da får vi P, S og B som en via multiplikasjonssetninger, S gitt B, som den første streken, og den andre. Ok. Hvis vi nå går inn og ser hva som skjer i B, så legger merke til at dette her er B, og her er S. Så vet vi at B består av et visst antall utfall. U1B, U2B, U3B, alle utfallene som i B. Og S består av et visst antall utfall. U1S, U2S, og så videre. Og her ser vi at nå begynner vi å nærme oss hvordan multiplikasjonssetninger fungerer på innsida av begivenhetene. Så vi har et mange valg fra starten til begivenhet B, og deretter så har hvert utfall mange valg til begivenheten av S. Og nå ser vi at dette her jo da multiplikasjonssetninger for kombinatorikk i sin ekte form. Nemlig, hvis vi tar på oss brillene og ser litt nærmere inn i maskineriet. Så spørsmålet, når bruker vi de forskjellige setningene i betinget sannsynlighet? Så dette her jo den opprinnelige definisjonen når vi prøver å regne ut S gitt B. Og den bruker vi når vi kjenner resultatet. Og resultatet jo S gitt B. Det er sluttresultatet, det er enden i beslutningstreet. Og la oss nå si at vi kjenner den. La oss nå si at vi kjenner resultatet fra eksperimentet, og så spør vi i retro, altså vi spør, hva var sannsynligheten for at S inntraff? Da skal vi bruke den setningen som vi har sett på tidligere, nemlig at vi kan ta S og B dele på PB. Så dette er sluttresultat. Slutt. Og dette er på veien. Og det husker vi, det så vi på det beslutningstreet, at PS gitt B var på veien, var veien til slutten. Når bruker vi denne versjonen? Det når vi ikke kjenner resultatet. Så vi kjenner ikke den. Vi kjenner ikke den. Men vi kjenner enkeltstegene. Sant? Steg 1, steg 2. Og det ofte enklere å kjenne enkeltstegene enn hele sekvensen. Ofte. Så den her bruker vi veldig ofte. Og begge to er en og samme side
av formelen, det samme formelen, det bare sett det bare avhengig av hvilken informasjon vi kjenner og ikke kjenner. Når vi ikke kjenner resultatet, altså S og B, da det ofte lettere å kjenne delstegene. Og hvis vi kjenner resultatet og lurer på hva sannsynligheten for et av stegene, så det på veien, og da må vi bruke den første ligningen.